Kjære Kjersti, på vegne av kollegiet på St. Olav videregående skole i Stavanger, så vil vi gjerne få lov å gratulere deg med lærerprisen i Holbergprisen i skolen. Det er en prestisjetung pris å få, og vi er veldig stolte, både av deg og av elevene dine. Vi har bedt elevene dine komme med en liten kommentar til de tingene de sitter igjen med etter å ha gjennomført et så stort stykke arbeid, der hele klassen faktisk har samarbeidet om oppgaven. Så her er de elevene vi klarte å få tak i, og de kommentarene de har. Tusen takk, Kjersti. Jeg har fått et fantastisk nytt innsyn i hvordan religionenes synspunkt på celibati og sex. Jeg har lært å samarbeide med en gruppe om å skrive et forskningsprosjekt. Lærerikt. Det var veldig godt samarbeid. Jeg har lært å ta ansvar for et veldig tungt arbeid, og det å samarbeide med en stor gruppe mennesker. Det har vært et utrolig kjekt og lærerikt prosjekt. Takk for ditt pågangsmot og engasjement. Det har vært et veldig kjekt program, og vi har lært veldig mye og fått et bra samhold. Det har vært et spennende og annerledes prosjekt som har skapt litt mer variasjon i hverdagen. Jeg har lært å ta i betraktning andres perspektiver når det kommer til samme spørsmål. Jeg har lært å jobbe på et stort prosjekt med mange ulike folk. Jeg har lært hvor viktig kildekritikk er. Jeg har lært hvor krevende det kan være å jobbe med 5-6 stykker i flere uker. Jeg har lært viktigheten av kildekritikk. Jeg har lært viktigheten av godt samarbeid. Jeg har lært å samarbeide.